Hei, hva gjør du når du ute i skogen og har glemt vindavtrykkeren? Jeg har et triks jeg tenkte å vise deg. Først tar vi av toppen. Da tar du gulvmatta ut av bilen, henger den over støtfangeren, og så er det bare å bruke litt muskler. Voilà. Det skal legges til at dette her kun er en nødløsning og bør ikke brukes på de flotteste vindene dine. Men når nøden er størst, er du tørst.